I denne filmen skal vi se på hvordan vi gjør et møteopptak i Teams. Vi går ned og trykker på denne knappen som heter «Møt nå». Så må vi la Microsoft få bruke mikrofon og webkamera, og da trykker vi «Ja». Så klikker jeg på «Møt nå» for å starte selve møtet. Før jeg starter opp nå, vil jeg gi noen korte instruksjoner. Det første er, hvis vi trykker på disse tre prikkene, så kan vi gå inn, og så går vi «Vis enhetsinnstillinger». Da kan vi gå bort og velge hvilken mikrofon og hvilket kamera vi skal bruke i dette opptaket. En annen ting som kan være lurt å titte på, det er at hvis du trykker på disse tre prikkene, så kan du slå av innkommende video fra andre deltagende studenter. Det kan være lurt hvis du er i en formidlingsbasert situasjon. Husk alltid på å opplyse om at det blir gjort opptak av forelesningen, og hvis studentene medvirker, så må de også gi sitt samtykke. For å starte opptaket, så går jeg på disse tre prikkene, og så går jeg på «Start innspilling». Trykker på denne knappen her. Når jeg har startet opptaket, så vil jeg få en melding på toppen om personvernerklæringer, og at det må være samtykke. Jeg velger nå å trykke «Lukk» oppe til høyre. Husk at alt som skjer på skjermen blir det gjort opptak av. Du kan dele skjermen om du ønsker. Det kan være veldig praktisk hvis jeg trykker her på «Del». Da får jeg opp masse alternativer. Jeg kan dele skjermen, jeg kan dele nettleser, jeg kan dele PowerPoint, jeg kan dele tavle. Og et veldig praktisk godt tips, trykk på den her, inkludere systemlyd hvis du skal spille av filmer. Da vil du få med lyden når du spiller det av for studentene. Når jeg er klar for å avslutte opptaket, så trykker jeg på «Stopp innspilling». Og trykker på «Stopp innspilling». Så er spørsmålet, hvor finner du og studentene dine dette opptaket? Jeg skal vise flere steder det går an å finne det. Først så kan du gå på «Vis samtale» nede på denne oppgavelinja. Og her ligger den tilgjengelig for både deg og studentene dine. Du kan trykke på disse tre prikkene for å hente opptaket. Et annet sted du kan finne det, det kan vi gå ut og titte når vi avslutter møtet ved å trykke her. Du finner også opptaket her i Teams-samtalen, der du kan trykke på disse tre prikkene for å få tilgang. Ønsker du å administrere opptaket, så går du på «Åpne i stream». Da kommer du inn i tjenesten Stream, som er en del av Office 365. Dette er på en måte organisasjonens egen private YouTube.